Da kan vi ønske velkommen til Eikeland Kleiven, eller var det Kleivenland Eikeland, Ole? Eikeland Kleiven. I dag så skal vi snakke litt om Anders Behring Breivik. Selvfølgelig det Anders Behring Breivik gjorde, det jo selvfølgelig forkastelig. Jeg tar jo selvfølgelig fullstendig avstand fra det. Men jeg har registrert at Hale Akersgata, veldig mange på venstresiden, synes det forkastelig at Breivik gikk delvis seirende ut i går. Og altså, jeg blir litt forundret, for jeg synes jo dette er jo da personer som vanligvis, i hvert fall på venstresiden, taler for en relativt human soning i Norge. Det har jo vært en relativt stor suksess i Norge i mange år med at vi har en human soning. Og da synes jeg det veldig rart at de nå løper hele gjengen og sier at dette forkastelig. Vi lever i et av verdens beste land. Vi har en velferdsstat vi må være stolte av. Vi har en rettsstat som en av de beste i verden. Da må vi ikke falle så lavt at vi behandler de innsatte dårlig. Og jeg tror en av hovedfeilene man gjør nå, det følelser. En advokat skal ikke representere seg selv. Det følelser. En kommunikasjonsrådgiver skal ikke representere seg selv. Følelser. Kjell Oda, du som innenfor det du holder på med, risiko, svindel, korrupsjon, havner du i trøbbel, så skal du ikke representere deg selv. Du må spørre rådgivere. Men Ole, kan man klage på menneskerettigheter når man sitter på en celle med PlayStation og enerom og god plass? Er det innenfor, eller? Absolutt. Jeg ser poenget ditt, absolutt. Men jeg respekterer den norske dommerstanden. Nå har de talt, og de mener at mange av de tingene som da fengselet har gjort med Anders Behring Breivik er utenfor. Og da synes jeg vi skal respektere det. Og da må vi heller gjøre noe med det, slik at det ikke skjer igjen. For det er jo ikke bare Breivik er én innsatt. Vi har mange innsatte i Norge, og vi skal behandle det godt. Vi har en lav tilbakefallsrate sammenlignet med veldig mange andre land. Og noe av årsakene til det tror jeg er at vi har en human fengselspolitikk. Men Ole, nå var jeg på besøk i Oslo kretsfengsel i januar måned i år. Ja. Og så egentlig tilstander som... Ja, det var den... Jeg var på røveradion. Ja, ja. Og det som møtte meg der, det var noe helt annet enn det jeg hadde ventet. Jeg hadde ventet at et fengsel i Norge skulle være mer som et hotell. Men det man ser er jo mer nesten en betongbunker hvor folk sitter bak gitter. Og tror du ikke da at det at Anders Behring Breivik nå får medhold, gjør at vi får en serie med tilsvarende saker i Norge, der andre fanger som synes det urettferdig at de kanskje må kle av seg av sikkerhetsmessige grunner, vil mobilisere for å få sine saker prøvd. For det klart at når det som for de fleste av oss oppfattes som et monster for medhold, hva da med alle disse andre? Det er jo det første, og det andre som jeg synes superfarlig nå, det at man plutselig får en stemning i Norge der Anders Behring Breivik på et eller annet tidspunkt får såpass mye sympati at han får amnesti som følge av at han har jo hatt det så tøft, og nå har jo til og med en domstol sagt at det synd på Anders Behring Breivik. For det verste som kan skje i det norske samfunnet, det at vi får en mann som han ut på gata. Ja. Og det må vi jo ikke lage seg. Absolutt, og det er jeg enig i. Men når det gjelder akkurat det vi skal få mange nå som vil søke bedre soningsforhold og så videre, det er jeg ikke redd for. Vi har en domstol, de må gjennom der. Og hvis ikke de blir behandlet godt, greit, da må fengselsvesenet skjerpe seg. Ellers får de bare fortsette å zone sånn som de gjør, hvis domstolene mener det. Så akkurat det er jeg ikke redd for, men jeg er helt enig. Slipp ut en Anders Behring Breivik i samfunnet i dag. Det må ikke skje. Vi har jo også en film der Michael Moore gikk ut og ironiserte over det norske fengselsvesenet. Fordi det var så mildt. Og amerikanere flest tror jo ikke det de ser når de hører om norske fengsler. Ja. Men så har jo de også en mye høyere tilbakefallsrate enn i Norge da. Så det kan, kan ha en liten sammenheng. Jeg vet at det er mange andre ting som spiller inn, men det kan ha en sammenheng. Da må dere bare følge med på Eikeland Kleiven. Vi ses igjen neste uke. Følg oss på Twitter, følg oss på YouTube og abonner på kanalen.